Ja, president. Bare et par korte kommentarer. For det første så antydet jeg i mitt første innlegg at det kunne virke som om regjeringspartiene hadde lyst til å grave seg ned. Nå ser det ut som de har gjort det, i og med at de er fraværende i denne debatten. Og jeg forstår at det må være vanskelig, etter anbefalingen fra Arbeiderpartiets representant i starten her, å argumentere for hvorfor en skal stemme mot det en er for. Så registrerte jeg at statsråden i sitt siste innlegg sa at hun tar til etterretning at Høyesterett har sagt det de har sagt, og at det var behov for lovendring, men det var ikke behov nå. I sitt første innlegg sa hun at det ikke var behov for lovendring, fordi at Høyesterett hadde opphevet loven. Det er altså slik at når du går inn på den loven i dag, jeg var der inne i går og søkte på Stortinget, så ligger dette avsnittet i loven, og derfor synes vi det er riktig å ta på alvor Høyesteretts dom, at Stortinget viser at dette tar vi til følge. Vi tar det som en sak at vi fjerner det avsnittet, så er det vekke fra loven. Og det er helt uavhengig av hva som skal skje med erstatningen. Helt uavhengig av det, og derfor har vi bedt om punktvis avstemning, for dette kan en jo vitterlig ta stilling til i dag, og si at nå gjør vi det. Så jeg regner med at en tar en ny runde på det i regjeringspartiene, og tenker gjennom det at nå signaliserer vi til folk at vi tar Høyesterett på alvor. Vi fjerner dette fra loven, og så er det på plass. Jeg har også lyst til å etterlyse igjen hva som gjør at en vil stemme imot prinsippet om å erstatte Opplysningsvesenets fond fullt ut. Ja, det er masse diskusjon om summene, og de summene som står i dommen er jo bare en bit av det. For det er jo langt høyere summer, kanskje opp mot det dobbelte, som er realiteten i erstatningen som Opplysningsvesenets fond mener de har rett på. Men er det altså slik å forstå da at en må lete etter intensjonen for å ikke støtte dette i dag? Er det da slik at en i regjeringspartiene har et klart ønske om å redusere dette mest mulig og ikke erstatte fullt ut?